Har du noen gang sett en ørnunge bli klekka i det øyeblikket det skjer, på nært hold? Det har du sjansen til nå. Livestreaming fra naturen har blitt en trend, og nå har også ABC Nyheter kastet seg på bølgen. I vår kan du følge med på et ørnereir og en hegrekoloni på Smøla i Møre og Romsdal. Dette er jo midt i den norske sakte TV-tradisjonen. Alt kan skje for de som sitter og ser på kamera. Dyrene, fuglene kom inn med levende byttedyr, det er slåsskampdramatikk, det er fødsler. Det er rett og slett, du kommer ikke nærmere naturen på noen annen måte. Her kan du følge den over lang tid. Streaminga fra Ørnereiret var det lokalavisa Tidens Krav som startet med i fjor. Det ble en kjempesuksess. Det har vært en stor jobb å få til kontinuerlig videooverføring fra ei ubebodd øy. Blant annet måtte både strømkabler og fiberkabel trekkes over til øya. På hegrekolonien som vi har etablert i år, så måtte vi saga ned 12-14 store trær. En måtte få satt opp en stor radiosender i treet, og en måtte grave ned strømkabel til nærmeste nabo for å få strøm. Det hele måtte skje i god tid før hekkesesongen for at fuglene ikke skulle bli forstyrret. Havørna er freda, og hensynet til fuglene har hele tida vært i første rekke. Det hele styres fra desken i Oslo. Vi har en iPad med to apper. En app for det kamera som overvåker havørnereiret, og en app for det kamera som overvåker hegrekolonien. Og der har vi muligheten til å zoome ut og inn og panorere og flytte opp og ned. Sånn at vi kan få med oss ting som skjer rundt, og vi kan zoome tett inn på reirene når det skjer noe spennende der. Så vi har mulighet til å få med oss alt som skjer, egentlig.